Velkommen til Asbjørn i kulissene. Det skjer jo mye rart i stua bak her som ikke kommer med på TV, og derfor så har vi her tenkt å vise noen av de tingene som faktisk er klippet bort. Eller saget, skåret bort, eller saget, eller jeg vet ikke hvordan vi får det bort. Det er i hvert fall borte. Visket ut, kanskje. Jeg har jo en venn som var så innmari forelsket i liksom mest populære jentene i klassen, og som han var ikke så veldig populær selv. Men har du noen tips til hva liksom, sånne som han kunne ha gjort for å få den aller mest populære jenta liksom, interessert til seg? Hva gjør man da? Du trenger fortsatt det tipset, altså. Ja, nei, jeg vil jo tenke at det å kanskje holde litt sånn distanse og være litt sånn uoppnåelig, kanskje. Og late som man ikke er. Er det et triks, det der å liksom late som om man ikke er så interessert? Ja, jeg tror det altså. Jeg tror han gikk rundt og prøvde det trikset i 8-10 år, men det... Det funket ikke. Det ga ikke mye resultat. Hvor tålmodig skal man være, egentlig? For du driver med det sånn. Jeg hørte at du hadde tatt medalje i fallskjermhopping. Du, det er helt riktig. Jeg fikk sølvmedalje i NM i fallskjermhopping i firerformasjon. Det er veldig gøy. Men hvordan vinner man egentlig fallskjermhopping? Det er vel ikke akkurat å bare deise først ned i bakken? Nei, det er helt riktig. Det er ikke det. Vi er fire stykker som gjør sånn typ formasjonshopping, da. Oh, ja. Hvor vi skal gjøre ulike formasjoner, vi fire sammen. Men pappaen din må jo være litt stolt, da. Nei, jeg tror han er. Det tror jeg absolutt han er. Ja, jeg tenker, det er jo liksom ikke alle fedre som får en sønn som stiger ned fra himmelen. Nei. Hahaha.